Visjon Norge, med hjelp fra giverglade norske seere og frivillighetsarbeid, har vært med på over 20 år med nødhjelpsarbeid i Estland. Det har vært spesielt sterke bånd til menigheter i Narva og Sillamäe, som er byer som ligger tett opp til den russiske grensen. Og det er gjennom disse menighetssentrene at estonske samarbeidspartnere har sørget for at sendingene fra Norge har kommet frem til de menneskene som trenger det mest. De siste årene er det Maxim som blant annet har vært sentral i arbeidet med fordeling av nødhjelp i Sillamäe. Han er pastor i denne frie evangeliske familiekirken, der nødhjelpssendingene får føtter i mange ulike virksomheter. This cooperation between Vision Norway and our ministry here, the church, Christian Church. Samarbeidet mellom Visjon Norge og denne kirken har vært veldig fruktbart. Jeg husker at Jan Hanvold kom hit med norske team for over 20 år siden og initierte gateevangeliseringer og holdt seminarer. Og kirken har etter det hatt en enorm utvikling og vekst. Da vi trengte lokaler for å holde møter og drive hjelpearbeid, sørget Visjon Norge for dette gjennom finansiering til kjøp av bygg og opppussing. Det har igjen gitt oss muligheten til å sette i gang mange hjelpetiltak. Vi skal tilbake til norsk land, der hvor selve innsamlingsbasen finner sted, nemlig nødhjelpslagret til Visjon Norge i Drammen. Det er her trailere kommer inn ukentlig med klær, møbler og helseutstyr, som er hentet fra de mange frivillighetsinnsamlerne rundt omkring i landet. Denne traileren skal nå lastes opp før den kjører videre mot Estland, der Maxim og hans medhjelpere venter på å ta det imot. Etter over 1300 kilometer på hjul er traileren omsider fremme ved mottaket. En av dem som har engasjert seg sterkt i å hjelpe de handikappede i Sillamäe er Nikolai. Han kan kanskje se stusslig ut der han hviler seg til krykken, men et høflig håndtrykk er nok til å forstå hvilken kraft som ligger bak disse armene. En styrke som vitner om mange års arbeid for å sørge for at helseapparater, som blant annet kommer fra Norge, blir gitt videre til lokalbefolkningens mest trengende. Selv om han fint kunne ha sikret seg en krykke fra de mange lastene som har kommet, hadde han sannelig meg snekret sin egen krykke fra topp til bunn. Ja, det her er altså da hjemmelaga, hjemmesnekra krykker. Titanium. Slangeklemme. Pigg til snø og kaldt vær. Her er det ikke nok at en gåstol har knekte hjul eller mangler skruer. Både Nikolai og hans medhjelpere fikser opp alt de får inn, slik at ingenting går til spille. Og dette er bare ett av mange eksempler på hva hjelpen fra Visjon Norge betyr for et samfunn som vet å utnytte hver minste skrue og klesplagg som kan bli noe verdifullt for de som trenger det mest.